Det er et ord her i Filippenserbrevet, det andre kapittel, hvor det står det at derfor, om det da er noen trøst i Kristus, om det er noen oppmuntring i kjærligheten, om det er noe samfunn i ånden, om det er noe hjertelag og barmhjertighet, så gjør min glede fullstendig ved å ha den samme sinnlag og den samme kjærlighet, og være ett i sjel og ha det samme sinn. Finns det noen trøst i Kristus Jesus? Er det noen trøst? Er det noen kjærlighet? Så absolutt. Og det er nettopp denne agapekjærligheten som Norge trenger, som vi er veldig opptatt av. Du vet, det er jo tre typer kjærlighet. Du har filio, som er den mellommenneskelige kjærligheten, og så har du eros, som er den seksuelle kjærligheten, og så er det da agapekjærligheten. Det er den guddommelige kjærligheten, at Gud har elsket oss så høyt at han ga sin sønn den enbårne. Og mens verden da tror at eros er det store greiene, kjærlighet. Vi har jo sett det med denne Pride-marsjen, hvor 40 000 mennesker marsjerer for løssluppenhet, for at man skal leve ut sine lyster og begjær. Bibelen kaller jo det for synd og for en styggedom, egentlig. Det er jo ikke den kjærligheten som egentlig alle mennesker lengter etter. Fordi hvis man tar eros ut av da den rammen, den seksuelle rammen som ekteskapet er, så fører det til en inderlig tomhet, hvor man aldri blir tilfreds. Men det som er det store behovet i Norge, det er jo agapekjærligheten. Denne kjærligheten som setter mennesker fri fra synd, som setter mennesker fri fra ensomhet og fortvilelse, motløshet, depresjon, og som hjelper den psykiske syke. Du vet, slik som vårt moderne samfunn er i dag, så blir det flere og flere mennesker som da er isolert. Og det største samfunnsproblemet vi har i Norge, det er jo nettopp ensomhet. Ensomhet, at det da, som Aftenposten meldte her i A-magasinet for en par uker siden, var det vel, hvor det stod at Tom lå død over et år i sin leilighet. Og så er bildet av stor da blokk bebyggelse i Oslo. Og det er jo ikke et enkelt tilfelle. Det er jo mange, mange mennesker som dør da i ensomhet, eller som er ensomme, som har behov da for nettopp agape kjærligheten. Vi opplever også det her på Visjon Norge på Call Center, at mennesker ringer inn for rett og slett å ha noen å prate med, fordi de sitter der ensomme, alene, uten familie, uten da et nettverk. Og det er her som vi som kristne, som Guds menighet, kommer inn. At vi er de som kan bringe og formidle denne agape kjærligheten til mennesket, til de som har smerter, til de som er syke, og ikke minst også de som sliter da med nervene sine utifra rusproblemer og så videre. Jeg hadde en lang samtale i dag med lederen for Evangeliesenter, Trond Eriksen, og det er klart behovene for rusbehandling, det bare øker på etter hvert som tomheten blir større og større i det norske samfunnet, til tross da for materialisme. Fordi når vi tar Gud ut, Guds kjærlighet ut av et samfunn, så blir det da et kaldt samfunn. Og da, når mennesker da blir oppfordret liksom fra barnsben av til å leve ut sine lyster og begjær, og ikke ta hensyn til noen moralske rammer i det hele tatt, så får vi et kaotisk da samfunn, hvor da tomheten må fylles da med rus, eller hvor da ensomheten
inntrer. Og vi som Guds folk, vi skulle tenke på det. Det noen vi kan ringe til? Det noen vi ikke har sett på en stund? Kan vi kontakte vedkommende? Kan vi da stikke innom kanskje vedkommende med en blomst eller ikke? Og da er det sånn at vi må gjøre det noen ganger spontant. Fordi dette å få et besøk eller få en telefon, det betyr så mye for den som kanskje lever da veldig alene og isolert, og at man da går gjennom kriser da i livet. For livet, det er jo en situasjon av mange fasetter for oss alle sammen. Vi går gjennom prøvelser og trengsler. Mange opplever selvfølgelig sykdom og lidelser. Og jeg tenker på det, hva med det plutselig så er din sønn ut på rus, eller din datter er ut på rus. Du sitter der maktesløs og kan ikke gjøre noe annet enn da selvfølgelig du kan be, og du kan søke da forbønn og trøst i det. Og det er jo nettopp det at veldig ofte når mennesker møter krise i livet, så har de det spørsmålet da, Gud, hvor er du hen? Hvorfor er ikke du her? Og så kan vi bli bittre på Gud, og så kan vi trekke oss tilbake og si, nei, men Gud helbreder ikke meg. Nei, Gud svarte ikke mine bønner, og så videre. Og så går dette imot da Gud. Men det er ikke alt her nede som vi får svar på. Jeg ba i to og et halvt år, og proklamerte at ved hans sår har jeg fått legedom, og gikk med to og et halvt år med smerter, både dag og natt, og sov veldig dårlig, sov lite. Men allikevel så var det ikke noe bebreidelse mot Gud. Herre, hvorfor blir ikke jeg helbredet? Så jeg takker selvfølgelig Gud for leger, for sykehus, for den pleie som vi får. Så det finnes et sosialt arbeid også. Og jeg er så takknemlig for da at i min sykdomssituasjon, da når jeg ble mer eller mindre kastet ut av sykehuset etter en dag etter operasjonen, så sto da mine venner på Fredheim med åpne hender og sa, ja, du selvfølgelig, du kan komme hit, du er hjertelig, hjertelig velkommen. Og da møter da mennesker der som har omsorg for deg, som smiler til deg, som gir deg en hjelpende hånd, mens du sliter med smerter, du har ingen overskudd, men de har ingen forventning da til deg. Og det er jo herlig å være da i sånne omgivelser. Nå kommer den store, store eldrebølgen over Norge snart, og hvordan skal samfunnet klare det? Jeg tror at det blir et veldig, veldig stort behov der for at vi som Guds menighet da stiller opp. Og vi ser det i Philadelphia Kristiansand, som har sitt trivselsenter hvor eldre mennesker kan komme og bo. Og jeg tror det at det er en modell for veldig, veldig mange at mennesker da kan gå alderdommen i møte da på en verdig måte. Det trenger vi. Så det er en omsorg å få hos Jesus, uansett om vi har smerter, uansett om vi er syke, uansett om vi sliter med angst, eller sliter med frykt, sliter med motløshet, avmakt og så videre. Vi har alle vært der. Så Jesus, det er godt med Jesus, fordi han er med i alle da livets situasjoner. Så hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Og da bare sier jeg til deg at telefonen vår er åpent. Vi prøver å betjene den hele tiden.
tre timer om dagen. Vi skulle gjerne hatt en døgnåpen telefon hvor mennesker kunne ringt oss når som helst. Det har vi ingen kapasitet til, uten at vi måtte begynt da å lønne mennesker I en slik tjeneste. Og per I dag så har vi ikke mulighet til det. Men behovene her ute utrolig, utrolig store. Men det godt at vi har den forretten at vi kan be, at vi kan søke Jesus I enhver situasjon. Så hør her, når du tror at han ikke ser deg, så ser han deg likevel. Han ser din sak. Og det som herlig, det jo det at når du har tatt mot Jesus som vår Herre og Frelse, så har vi en fremtid, vi har et håp. Vi skal til himlen. Det var jo derfor Jesus kom, for å frelse oss og for å ta oss til himlen. Du verden, så tomt det må være for mennesker som tror da at livet over med døden og kiste. Men de gode nyhetene, det det at det en himmel å vinne. De dårlige nyhetene, det at det et helvete da unnfly for den som ikke vil ha noe med Jesus Kristus å gjøre, og som fornekter og forkaster det verket Jesus Kristus gjorde på korset. Så derfor vi her 24 timer I døgnet, takket være den store Visjon Norge-familien som med og støtter kanalen vår, slik at vi kan nå ut med det gode budskap. Da vi tilbake her, og du har sikkert hørt at jeg har sagt at jeg har et stort forbilde, egentlig, og det da en mann som sier, når jeg spurte ham, hvordan klarer du å holde deg så frisk og rask I din alder? Og da sa han at jo, pappaen min lærte oss gutta det, at gutter, dere må plage kroppen deres, ellers vil kroppen plage dere. Og da har han blitt da 95 år, og det forstander da Bjarne Stålstrøm. Velkommen takk, skal du være, skal du ha. Bjarne. Hjertelig takk. Ja, det jo en ære å ha deg her I studio. Hyggelig. Men vi snakket litt om dette her. Ja. Dette, nå har jo du levd lenge, 95 har du blitt nå, ja. Og du har jo vært på elgjakt faktisk helt til fra to år siden. Ja, jeg satt på post for to år siden. Ja, nettopp. Men så snakket vi om dette her en dag I butikken hvor jeg traff deg, dette med at det utvortes menneske, det går til grunne, men det innvortes fornyes dag for dag. Ja. Ja, det jo... Det ikke lett for oss å godta det, at det utvortes går til grunne, men det en naturlov som vi må bøye oss for. Ja. For det noe som heter slitasje, og ordet vedlikehold jo et veldig sånn, ja, et ord som vi bruker om veldig mange ting. Mm. Men veldig mange glemmer også at kroppen, som da hele tiden på en måte tape seg, det vil si det handler om prosessen med blodlegemene våre og vekst og utvikling, det skal ikke bli, men ja, 25-30 år før du kanskje begynner å se litt dårligere. Du merker rynker her og der som ikke var der før. Ja. Og den nedbrytningsprosessen den hører også naturen til, men vi kan være med og protestere, og som du innleder med her, være med og vedlikeholde. Mm. Og det handler om noe som ikke bare en følelse og som tanke, men det handler om praktisk livsutfoldelse, om vilje. Du må ville det. Mm. Og da kan du gjøre dette en naturlig del av livet. Ja, men det jo dette med helse, det jo ikke bare fysikken, men det jo psyken. Ja. Det også den åndelige biten da. Ja. Så har dette med
med denne balansen i ditt liv da gjort at og dette som pappaen din sa at det plag dere selv, gutter, ja. det skapte en livsstil, mm-hmm. for vi var aktive i kirken, i metodistkirken, mm-hmm. Samtidig som vi var aktive i skog og mark, ja. Med fiske, jakt, mm-hmm. Turer. Fatteren var veldig sånn turgåer selv. Mm-hmm. Han kom våt av svette hjem før søndagsgudstjenesten i kirken. Wow. Da hadde han gått i en par timer. Aha. På søndagsmorgen. Ja. Og det smitta over på oss, så det med kroppsøvelser. Jeg ble fort med i Horten idrettsforeningen, flokk med gutter som drev med alt mellom himmel og jord. Alt fra vektløfting til turn og kunststup om sommeren og svømming og sånn. Så assosiert, det var ikke noen som betalte oss. Vi var en gruppe som brukte den tiden vi kunne avse på kroppstrening. Mm. Og det ble en naturlig del av livet. Og da jeg var 17-18 år, så var jeg en bodybuilder med masse muskler og sprekkar, og har hatt igjen for det. Det var en investering som jeg har hatt igjen for til jeg sitter her. Ja. Ja. Og dette at du da beveger deg da i skog og mark og på jakt? Ja, det gjorde jeg. Under jeg ble jo etter hvert, uten å gå i detaljer med det, men etter hvert pastor, menighetsprest og sånn, og fikk mye stillesittende yrke. Jeg var redaktør ved siden av i 19 år til sammen, mm-hmm. med avbrudd mellom tidene. Og sånn, så jeg hadde mye stillesittende arbeid, men hele tiden drev jeg bevisst med trening, turgåing, elghunder, for å holde kroppen i orden. Og det var ikke noe jeg følte meg tvunget til, det var en naturlig livsstil. Mm-hmm. Ja, for det er jeg hadde klart hjemmefra, kan du si. Ja. For det er klart, det er jo ikke bare å være forstander, for en menighet også. Det er jo mange inntrykk som kommer på en, både i sjelesorg, og man møter jo mennesker i sorg og i mange vanskelige da, situasjoner, og dette her, å få utløp da, for det. Ja, det var en balansegang. Jeg har studert på det nå siden mot alderdommen, så jeg fikk det til. Mm. Men jeg hadde jo store menigheter. Ja. Bergen, Oslo, Drammen, mange år, og sånn. Og ved siden av det så hadde jeg Lukas-stiftelsen, og den diakonale tjenesten var med i styret der, hvor jeg da fikk til det med fritidsordninger, men jeg gjorde avtale i alle ansettelser. Jeg skulle ha fri helgejakt om høsten. Ja. Halvannen uke. Ja. Og det fikk jeg også. Ja. Ulønna fri, men den tok jeg. Ja. Og likeledes så i forstandertjenestene mine, eller pastortjenestene, så hadde jeg primært fri mandag, tirsdag. Mm. Jeg hadde bestandig et par møter om søndagen. Ja. Og sånn. Fri mandag, tirsdag. Jeg hadde hytte i Finnemarka i 40 år. Kona mi og jeg dro dit, men det var ikke telefon. Mm. Og så vi greide å få inn litt stillhet og ro, og turgåing og sånn. Mm. Jeg trenet jo elghunder og kunne komme hjem fra sommersid og komme hjem fra Oslo og spise middag i Krokstadelva, hvor vi da bodde, og gå med en tur på en time i full fart, mm. og reise tilbake til Oslo med Astrid til kveldsmøte klokka seks, wow. eller sju, mm. og sånn. Så når jeg ser tilbake på det, så krevde organisert opplegg for å kunne greie det. Mm. Men nå har det jo blitt 95 år, ja. Og du er jo fortsatt aktiv. Du preker jo rundt her. Jeg ser du er satt opp på Hoven, ja. På sommerstevnet der og preker der. En annen en som er 95, det er jo Olav Thon også. Ja, nettopp. Han er jo kreativ og kognitiv på samme måte som meg. Nettopp. Ja. Men hvordan har det vært for deg å da bli enkemann? Det var fordi at jeg hadde en, jeg må være forsiktig med ord, men jeg hadde en Astrid, husker du, som jeg ikke så feil på.
Og jeg sa det i begravelsen, så det ett menneske som jeg ikke ser feil på. Jeg kan ikke skjønne hvor herre eller gjør det, og det var Astrid. Hun var, ja, det beste som har hendt meg, var henne, som jeg traff da i Sarpsborg, min første forstanderledelse. Ja. Der. Og når hun ble borte da i 2012, etter en 5-6-årig Alzheimer-utvikling, wow, så var det en fryktelig opplevelse. Mm. Den tok på meg til og med trosmessig, fordi at himmelen var taus. Og jeg ba og tagg om at hun måtte få lov å slippe med en hjerneblødning eller en hjerteinfarkt eller et eller annet sånt. Mm. Men det skjedde ikke. Hun døde sakte av sykdommen. Mm. Og jeg gjennomgikk da hele mitt trosforhold på det. Mm. Og kom ut på den eneste måten at selv om Gud ikke svarte på det, så var han til stede hele veien. Mm. Jeg gjorde det. Mm. Ja. Så, for jeg kom fra det med liv i behold, men jeg har savnet, selvfølgelig, jeg bor i det samme store huset, og greier meg stort sett selv, men med litt hjelp til nødvendige ting, rengjøring og sånt. Men jeg savner selvfølgelig Astrid, men godta livet, sånn er det. Mm. Mennesker må møtes og skilles. Mm. Ja. Jeg har ikke noen slags bitterhet eller noe sånt for det. Nei. Det er livets, naturens utvikling. Mm. Og vi er jo natur, vi må ikke glemme det. Ja, for vi lever jo en tid hvor det å være, bli gammel eller bli eldre, det blir sett på egentlig som noe negativt. Ja, hvordan kan mennesket takle dette her, altså de forskjellige livets faser? Det er de som har en grunnleggende kristen tro, tror på Guds tilstedeværelse, tror på Jesus, har jo en stor fordel, etter mitt skjønn. Mm. For det at uansett hva som skjer, hvordan utviklingen er, så sier troen også at Gud er til stede og vil ivareta oss uansett. Men hvis jeg flytter da oppmerksomheten over på helsetjeneste, samfunnets omsorg for eldre mennesker, så har jeg opplevd det som til dels en skuffelse. Mm. Og ikke bare på mine egne vegne, men også når det gjelder venner som jeg har levd med i veldig mange år, som egentlig ikke får den hjelpen de fortjente. Mm. Og ingen må heller forvente stor oppmerksomhet. Mm. De som kan være litt hardhevser og greie seg selv er heldige. For det er ikke noe spøk å sitte på et rom på en helseomsorgsinstitusjon i gamle dager. Ja. Så helsetjenesten ligger, etter mitt skjønn, langt tilbake, til og med i vårt fremragende sosiale samfunn. Mm. Jeg mener at eldre mennesker må være tøffe også. Mm. Ja, dette her at vi jobber jo nede i Moldova. Ja. Og da ser vi jo det at de som da ingen bryr seg om, det er jo barna. Ja. Og så er det da de gamle, de eldre. Ja. Og det er klart, nå snakker man jo veldig mye i det norske samfunnet. Ja. Vi er jo det rikeste landet i verden. Ja. Og vi burde hatt en eldreomsorg som var egentlig helt på topp. Ja. Men det er jo ikke bare penger som trengs i denne eldreomsorgen. Det er jo noen hjerter også som brenner for andre mennesker, som ikke bare har det som en jobb på en måte. Nei, du var inne på et ord som kommunikasjon, samtale. Og du nevnte også dette med ensomhet.
Og det sitter en mengde ensomme mennesker rundt i hus og hjem, som trenger en, ikke bare at en for eksempel en fra hjemmetjenesten stikker innom, slenger fra seg en medisinrull, eller gjør en eller annen tjeneste, skifter stramme strømper, eller hva som helst. De gjør en jobb, og så snur de ryggen til og stikker av igjen. Så i helsetjenesten i Norge, så er det vi har noe som heter hjemmesykepleie, som du vet. Men de har det så travelt at de har ikke tid til å snakke med folk. Og det er kritisert. For mange eldre vil sette pris på en samtale på 5 minutter. Litt personlig og empatisk. Men de får ikke det, for det hjemmetjenesten har ikke tid, rett og slett. Og det er etter mitt skjønn så er det en stor mangel. Men jeg tenker på det. Kanskje også eldre da kunne vært litt kreative, flyttet sammen. Du har jo et stort hus, så ja, du kunne jo invitert kanskje noen flere eldre til å bo sammen der. Heldigvis så opplever jeg litt av det. Jeg har noen eldre venner som en og annen gang kommer det en kaffekopp. Ja, så bra. Så da blir hjemmet ditt også et samlingspunkt. Ja, i forbindelse, og det er jo venner i forbindelse med interesser jeg har hatt. Jakt og fiske, kanskje. Ja. Men ellers menighetsfolk, som også er eldre, bortimot min alder noen. Men de samler seg, og ingen må ta det ille opp når jeg sier at det er helst en par kamerater, men det er 2-3 damer som vi kommer en tur, Bjarne. Ja, og jeg setter veldig pris på det. Så flott. Og ellers har jeg venner som kommer på besøk, og jeg steller litt lunsj og liker å lage mat og finne på noe. Og sånn, så jeg er kanskje privilegiert når det gjelder det. Fordi at jeg har et nettverk rundt meg, kan du si da. Men la meg legge til det. Det er mange eldre som jeg også kjenner som ikke har det, og som gråter litt over ensomhet. Da skal vi snakke mer med Bjarne Stålstrøm. Tusen takk at du står med. Da er vi tilbake her. Jeg sitter her med forstander, da Bjarne Stålstrøm, 95 år. Og vi snakker om forskjellige ting. Men Bjarne, du var jo litt historikk. Vi har jo sagt det før, men du var jo faktisk forstandere forbi det besteforeldre tilbake i Knoffen. Ja, da. Og faktisk så var oldefaren min var jo med egentlig og startet Knoffen. Han var det, og var aktiv så, og talefør. Ja. Så jeg traff jo aldri min oldefar, kan du si. Det gjorde jeg ikke. Nei. Men så er det jo litt spesielt da, med bygget som vi sitter i. Ja. Tidligere Jarlsberg papirfabrikk, som vi nå har TV-studio i. Ja. Her drev dere noe som hette Banna-misjonen. Ja. Og hadde møter her på Pukerud. Ved siden av fabrikken så lå det det var vel egentlig spisesal for arbeiderne, tror jeg. Ja. På dagtid. Ja. Men på kveldstid så leide Ole K. Carlsen, som var herifra. Foreldrene hans bodde jo like ved siden av fabrikken her. Så leide han det lokale til misjon. Han var formann i det vi kalte Banda-misjon her på hjemmebane i mange år. Ja. Murmester Ole K. Carlsen, entreprenør. Så da samlet dere en del folk her? Da. Ja, vi gjorde det, og det som var gledelig, det var at etter hvert så kom det ganske mange. Ja. Så beboerne her på Gullskogen, de møtte opp på disse misjonsmøtene. Hvor jeg var jo forstander i, som du sier, i Drammen i 8+3 år. Og ellers, når jeg jobbet i Oslo, så prøvde jeg å få med Banda-misjonsmøtene. Jaha. Så jeg var for så vidt aktiv i den misjonsgruppen i mange år. Og hva var Banna-misjonen? Ja, vi jobbet for en misjonsstasjon som de frie evangeliske forsamlingene hadde bygd opp i Karvi, i Banda-distrikt. I India. I India. Og det var
opprinnelig, hvis ikke jeg tar helt feil, så var det 70-100 mål, en stor eiendom, men der ble det bygd kirke, det ble bygd to skoler, og sykehus. Det sykehuset bygde jeg som formann i misjonsstyret, eller utvalget, på Norad-midler. Og vi hadde, det var jo det som muliggjorde å bygge både skoler, læreboliger og sånn, det var det at Norad prosjekterte med penger. Så det var en veldig flott tid på en måte, hvor en kunne søke da og få bidrag. Sammen med innsamlende midler som du driver med, som vi også drev med. Vi fikk jo mye gavemidler til misjon. Så bygde vi opp Band av misjon med Åse Jørgensen og Anne-Marie Grøthe i sentrum. De var Røde Kors søstre, men det var de som var ledere på den misjonsstasjonen. Mm. Og så snakket du om Swaziland, hvor dere hadde mer eller mindre 10.000 barn på skole. Vi hadde, hadde vi misjonsstasjoner i flere byer med misjonærer og skoler, og til dels sykestuer og sånn, så vi var rimelig godt etablert i Swaziland sammen med andre misjoner. Swaziland ble jo i kraft av misjonsarbeidet fra flere land. Pinsevennen i Norge hadde også misjon der. Vi hadde pastor, teologisk utdannelse, sammen med pinsevennene en periode. Så de som da ble prester og pastor i disse kirkene, de var skikkelig utdannet og hadde god kvalitet, kan du si. Så Swaziland ble jo et kristent land på grunn av misjon. Og det var godt å oppleve det. Jeg var på 70-års-jubileum i Edvard Leni, som var ledende misjonsstasjon med skoler og sykehus og litt av hvert. Og da var kongen i Swaziland med på det jubileet. Så da kan du se tilbake på et rikt liv med Jesus først da, som metodistpastor, for så at du gikk over da, til den frie evangeliske forsamling. Det handlet om dåpsspørsmålet som førte til det, men jeg så det, i ettertid så jeg det også som en Guds ledelse. Jeg tror det jeg har fått oppleve da, å være med på i Guds rikes arbeid, har vært en ledelse. Og jeg har hatt et veldig rikt og spennende liv, aldri spurt etter en prekestol, eller et oppdrag, men hele tiden har ligget til rette, så jeg har hatt nok å gjøre i massevis. Både på den forkynnertjenesten, ikke minst på sjelesorg og klinisk pastoral sjelesorg og psykoterapi. Men jeg hadde kontortid i Oslo, for eksempel, på det, og jobbet da for helsetjenesten ved siden av forstandertjenesten. Så jeg har ikke kjeda meg på noen måte. Nei. Ja, vi sitter jo her, og vi har jo innsamling her nå før vi går på sommerferie. Og det er jo en naturlig del av det frivillige kristne arbeidet, dette med at Guds folk er veldig flinke til å være med og bidra. Ja, det er ikke noe nytt, Jan. Vi i Norsk og Samisk Bibelmisjon, som ble Lukas Efsen på diakoni, bygde eldre omsorg, og mange fra Trondheim og nordover, bygde opp flere boservice-senter for eldre mennesker. For det var veldig problematisk da krigen var slutt. Det var veldig mye eldre mennesker fra Finnmarken som var fordrevet ned til Trøndelag, som ikke orket å reise opp igjen. Og de måtte ivaretas. Og da gikk Enok Vangberg over fra det å være misjon til å bli en diakonalt stiftelse. Og der kom jeg med da, også like etter krigen. Og var med på å bygge opp da både eldreomsorg, hele kommuners omsorgstjeneste på eldre og psykoterapi.
Ja, fantastisk. Lukas Stiftelsen i Trøndelag, eller ved siden av i Trondheim, jo det største, et stort, veldig stort omsorgsarbeid. Ja. Siste vi gjorde der, Ole K. Karlsen og jeg i styret, var å bygge en psykiatrisk rehabilitering. Da Reitgjerdet var nedlagt, fikk vi konsesjon på å bygge psykiatrisk institusjon, og da bygde vi for 35 millioner. Mm. Flott sted. Ja. Så det har vært mange ting. Mm. Hva ser du fram imot himmelen? Jeg må si det sånn, nå i min eldre situasjon, som kampfull, for den det for alle eldre mennesker, mm. helsa svikter etterhvert, og nå har jeg etablert omsorg og bor godt, kan jeg si, men ikke så mindre så ville jeg vel vært fattig uten et levende håp. Mm. Så det vel det viktigste, tror jeg. Mm. Jeg er så enfoldig at jeg tror på det evige liv, og tror på gjensyn, og er ikke noe redd for døden. Jeg er heller enig med Paulus, som sier at han heller ville fare herfra og være med Herren, som han sier. Mm. Men jeg har fremdeles noen mennesker å leve for, som gjør livet meningsfullt, kan du si. Mm. Ja. Ja, for det er jo livet, uansett hvor gammel man blir, så er jo livet kjært. Ja. Gud har gjort det sånn. Ja. Men jeg er ikke fremmed for tanken å ønske meg hjem, si det sånn da. Mm. Noen ganger når jeg trøtt og sliten, og det skjer ubehagelige ting, så tenker jeg at det hadde vært veldig ålreit å få lov å reise av gårde nå. Men vi bestemmer ikke over det, så jeg tar det som det er sånn det kommer. Det feiler meg ikke noe annet, spesielt. Hva? Nei. Så jeg vet ikke, jeg kan nok leve en stund til. Mm. Tror jeg. Ja. For det er vel dette som også er viktig i alderdommen, da, at du har denne livsgnisten. Ja, viljen til fremtid, som Bonhoeffer kaller det. Ja. Og som han sier, viljen til fremtid, den skal ingen ta fra oss. Mm. Så vi må kjempe imot mismote og oppgittheten. Mm. Og ville noe med all tid vi får delt ut. Mm. Hver ny dag skal vi fylle med et innhold. Mm. Og det er egentlig opp til oss selv å greie det. Og å ha, som kan si, som en drivkraft i livet, det med håpet. Og det er jo det som gjør den kristne tro unik. Mm. At vi har en eschatologi, et fremtidsbild, som vi får lov å leve med. Mm. Vi anstrenger oss heller ikke for å beholde det, men det er natur for oss. Mm. Tror jeg. Ja. Ja, ja, det er godt det å ha et håp som er trygt, står det innenfor forhenget, der Jesus har gått foran. Ja. Foran. Hva vil du si til slutt der, Bjarne Stålstrøm, om de som tenker at nei, det er ikke noe etter døden? Jeg har forståelse for det. Jeg har venner som ikke tror, og jeg har forståelse for det. Men det representerer for meg en stor fattigdom. Mm. Jeg skjønner egentlig ikke hvordan mennesker orker å leve med en tom himmel og ingen fremtid utover døden. Det var veldig slitsomt, og jeg vet det er også. Vi har hatt noen sånn i et grenseland. Vi hadde en legeekspert som døde for ikke lenge siden. Fugeli heter vel han. Mm. Som trodde på Jesus, det vil si, som verdens viktigste menneske. Mange har sett det sånn, men ikke som Guds sønn. Mm. Ikke så mindre så hadde en slags forankring i sitt Kristusbilde gjennom alt som skjedde. Jeg skjønner den tvilen og det grenselandet,
men jeg synes det må være veldig, og jeg vet også mange, jeg vet om mennesker som ikke greier å tro på noe evig liv, de tror på døden og slutten, som ikke har det godt. Mm. Sliter med det. Og sier jeg skulle ønske jeg kunne tro. Mm. Men er ikke også det en, på en måte en viljesak? Jo, så, absolutt. Hvis ikke det er det, så beholder ikke troen. Ja. Troen må være villet. Mm. Og det kan jeg si om min tro. Jeg tror for det jeg vil det. Mm. Jeg har ikke noe sånn... jeg har opplevd en hel del ting underveis, som for meg er bevis, kan du si. Mm. Kall det mirakler. Guds tilstedeværelse, sånn synlig glimt. Men jeg kan ikke bygge på det. Jeg tror for det jeg vil tro, at Gud er til stede der i ham vi lever, rører oss og er til, at Jesus holder sitt ord, løfte, jeg er med dere alle dager inn til verdens ende. Fantastisk. Tusen takk, Bjarne Stålstrøm, for det at du kom her. Veldig hyggelig, og jeg takker deg og ønsker deg lykke til med det du gjør. Det enestående. Tusen takk skal du ha. Utfordring er et teknisk problem, men det er løst nå. Vi er så takknemlige for det at du er med og støtter Visjon Norge, og det er god jord å så i. Jesus sier i, så skal det gis deg et godt stoppet, rystet og overfylt mål. Skal mennesker i deg fange, for med det samme mål som du måler med, så skal det tilmåles med. Så det er sånn med alle ting i kristenlivet. Vi må i det videre hva vi har fått med meg her i studio. I kveld så har jeg da pioner, misjonær Terje Livre. Velkommen skal du være, Terje. Ja, takk. Ja. Takk. Du har jo da vært med og pionert misjon i Afrika, i de mest, hva skal jeg si, lukkede landene der. Jeg har vært med en del muslimske land, som du ikke alltid blir ønsket velkommen med en gang. Mm. Men i dag så er det jo en hunger etter Gud i den muslimske verden, altså. Ja. Og folk er jo så fedd opp med islam. Mm. Men ofte så er jo lederne da, de muslimske lederne, de prøver jo å stoppe oss. Mm. Mens folket er jo bare sultne på ekte møte med levende Gud. Mm. Så. Og de landene som du har virket mest i, hvilke land er det? De landene som vi har permanent arbeid, da, det er i Niger har vi aller mest. Og så er det også i Nigeria, Nord-Nigeria, Mali, Mauritania og Senegal. Mm. Så har, jeg i tillegg vært, både jeg personlig og oss som organisasjon, da, vært i Mauritania, eller jeg nevnte kanskje Mauritania, Mauritania, Sudan, Egypt, Irak, og en del andre land. Mm. Så har vi en misjonsarbeid, eller ja, et misjonsarbeid i USA, i Atlanta, blant de fattige der. Og så har vi et lite misjonskontor i Holland. Så bra. Da har du jo en omfattende virksomhet. Det høres litt voldsommere ut enn det er, da. Ja. Mm. Ja, men selv om du da har vært misjonær der og står på fortsatt og jobber der, så har du også da en byrde da for vårt kjære Norge. Ja. Hvordan er det? Ja, nei, jeg kjenner jo en større og større byrde og større rop i mitt indre for Norge. Mm. Og det, selv om sånn som Niger og de landene, de har mye færre kristne prosentvis enn Norge. Men der i Niger, så har det jo, det, siden vi startet der, prosenten kristne går fra 0,07% til 4%. Men i Norge så har prosenten dessverre gått ned over de siste årene. Mm. Selv om antallet troende som virkelig er fylt av den hellige ånd, tror jeg vokser. Mm. Så det betyr at vi går imot lysere tider i dette landet. Mm. Men jeg kjenner bare mer og mer at jeg ønsker å nå mennesker i Norge. Ja. Og blant annet også å se menigheter starte i Norge. Mm. Ja. Ja, for det er jo et
et stort behov. Det er jo noen steder hvor det er mange menigheter, ja, konsentrert. Hvis du drar til Kristiansand, Skien, Porsgrunn, Stavanger, Bergen. Men så har du andre steder hvor det er totalt fraværende da, med menigheter. Og da er jo vi glad for det at vi kan være da en elektronisk menighet, altså ja, en TV-menighet for mange, mange mennesker rundt om i landet. Men selvfølgelig, vi oppmuntrer jo til menighetsplanting, og vi oppmuntrer jo folk å ta kontakt med en lokalforsamling, slik at man får et, også et kristenfellesskap. Det er jo viktig der inne. Ja, ja, man trenger det. Ja. Men nå skal du ha konferanse på Hallingskarvet, du. Fra den 26. juli til den 30. Hvem har du med deg der? Der har jeg med meg Peter Kaczyk. Ja vel, og hvem er det? Han er en veldig god salva bibellærer. Han bor for øyeblikk i Bergen. Han er amerikaner. Mm-hmm. Med, jeg tror han har ukrainsk bakgrunn, der er navnet. Ja. Og han kommer til å være med meg, og vi kommer til å snakke om noe som virkelig, som jeg tror Norge trenger å høre. Troende i Norge trenger å høre. Vi kommer til å snakke om profeter og apostler. Og at Norge trenger apostler og profeter. Mm. Eller begge, ja. Men det er så mye misforståelse om hva det er. Men vi ønsker å gi solid undervisning om det, og også be dem fram. Og det er jo masse mennesker i Norge som har sterke kall over livet sitt, men som på en måte ikke helt tør å kanskje tro på den gang. Fordi at folk er ikke i Norge vant med å tenke på den måten. Mm. Og for eksempel så er det ikke så mange som forstår, det vil si det er nok et økende antall mennesker som forstår det, at Visjon Norge, det er liksom ikke bare en konkurrent til NRK, men det er et apostolisk arbeid, og at du har et apostolisk kall over livet ditt, at du er en apostel til Norge. Men det er jo ikke bare Jan Hanvold og noen sånne store apostler. Mm. Men det er Gud utrustet mange profeter og apostler i landet vårt. Mm. Og det er jo det som er viktig her, det er jo den profetiske tjenesten, at folk forstår det at uten det profetiske, så får vi ikke rive ned, kan du si, det som trengs å rives ned. For det som Gud sier til Jeremias, han sier, jeg har satt deg til å rive ned, ja, og ødelegge, for så å bygge opp, plante og bygge opp igjen. Og det gjelder jo da, kan du si, en profetisk forbønn, hvor vi ber imot da ting som er da djevelsk, som er ondskapsfullt, som hindrer da vekkelse i vårt land. Og det er klart at vi takker Gud for forbønn og sånn, men hvis vi skal se en forandring i landet vårt, så har vi nødt til å være med og så rive ned de festningsverkene som Satan har da bygget opp i vår nasjon. Og der har vi jo da det profetiske som kommer veldig, veldig inn. Og det er jo helt sikkert at, som du sier, Terje, at Norge er ikke så åpen for akkurat det apostoliske eller det profetiske. Fordi vi er vant med evangelister og pastorer. Så veldig mye av undervisning og forkynnelse ligger, kan du si, på det som vi kaller for barnelærdommen i den kristne tro. Da. Det er omvendelse til dåp, håndspåleggelse, dødes oppstandelse, evig liv, rettferdigheten i Kristus Jesus. Kan du si, det er det på en måte veldig mye av forkynnelsen går på. Mens dette, kan du si, å dominere og herske
med Kristus Jesus og utøve hans autoritet i samfunnet, det blir sett på som noe veldig, veldig fremmed, kan du si. Ja. Det på en måte tre... Altså, ja. Bibelen snakker om fem tjenestegaver, fem, hva skal vi si, type kristne ledere. Og så det på en måte bare tre av dem som sånn noenlunde anerkjent i Norge. Evangelist og lærer og pastor. Men Bibelen sier at menigheten bygd på profetene, apostlenes grunnvoll. Mm. Så det litt interessant at det de to gavene som på en måte ses på i Bibelen som grunnvollen, det de som har minst anerkjennelse i Norge. Mm. Og en av grunnene kanskje at folk tenker at ja, sier du en profet, ja. Jeg tror du noe Moses, du liksom. Men en profet jo ikke en som nødvendigvis går rundt med en stor kjortel og et svært skjegg. Men det en som hører ifra himmelen og taler det han hører og bringer det videre. Mm. Ja, og så står det jo det at vi også skal strebe etter de åndelige gaver. Og da står det mest etter å tale profetisk. Så det jo det overnaturlige som et kall er. Ja. Det ikke noe man tar seg til selv, men det jo et kall ifra himmelen. Og det har jo noe med å bryte nytt land, da. Ja. Og når vi snakker om det overnaturlige, så jo alle nådegavene på en måte, alle tjenestegavene trenger jo, kan ikke fullt ut fungere uten å ha det overnaturlige, uten å ha Guds salvelse og Guds kraft. Men apostelen og profeten kan slett ikke fungere uten. Nei. For det profetiske, det er overnaturlig alt sammen. Mm. Å se ifra Gud og tale til mennesker, og det samme med det apostoliske. Og de gavene, hvis de ikke følger på en måte helbredelser og overnaturlige ting med en apostel, da kan man tvile på om man en apostel, for å si det sånn. Og det samme med en profet. Men du kan gjøre jobben som en evangelist, en lærer og en pastor, uten at det tydelig overnaturlig. Men Norge trenger så sårt, det skrikende behov i Norge, til å se tjenester, forkynnere, som virkelig får sitt forkynnelse demonstrert med Guds kraft. Og på konferansen da på Hallingskarvet, så kommer vi til å undervise om det her, og vi kommer til å be for det her. Og hvem vet om kanskje det kommer også til å overføres noe på forskjellige måter. Og da kan du ringe opp til Skarvet, kurs- og konferansesenter, som Hallingskarvet Hotel heter nå. Altså, det jo Hallingskarvet Høyfjellshotell. Det jo Visjon Norges sted. Men de som driver det Johnny og Angelina som står for driften der. Og du kan ringe opp dit, da til Skarvet. Kurs- og konferansesenter, så du får numre opp her på skjermen. Og så kan du ringe opp der og bestille rom, og da får du også priser på det. Fra den 26. juli til den 30. Så velkommen skal du være ditt opp. Ja. Ja, Terje, du fart jo rundt mange steder, sånn sett. Du har jo en menighet i Tønsberg, og så har du startet opp en i Bærum. Og der det jo veldig egentlig behov. Bærum jo et stort, stort område hvor det få levende menigheter. Det jo på en måte så Bærum en av våre største byer. Du har vel kanskje, det vel Bergen, Stavanger, Trondheim og Oslo vel, som kanskje større
i antall innbyggere. Mm. Og så er det ytterst få menigheter. Det er jo noen menigheter der, og det er jo en veldig stor pinsekirken i Bærum, er en stor voksende menighet. De er jo fantastiske. Ja. Så, men samtidig så opplever jeg at det er et skrikende behov for levende menigheter i Bærum. Mm. Og det er faktisk også en god del troende, god del kristne, som på en måte ikke har noen menighet. Mm. Men først og fremst så er det jo selvsagt mange som ikke tror, men som er fortvilet. Jeg tror at du ser mange nordmenn i dag som er så lei av materialisme. Mm. De er så desillusjonert med hva skal vi si, filosofier, og det kan være New Age, det kan være akademiske titler, alle de tinga som man på en måte prøver å fylle livet sitt med, da. Mm. Men det som man virkelig trenger å få inn i livet, det er jo et møte med en levende Gud. Mm. Ja. Så vi synes det er kjempespennende. Vi har ikke gått ut og proklamert noen menighet enda, men vi vet at vi er kalt til å gjøre det. Ja. Så vi har noen møter nå da, og samler et team for å starte en menighet i Bærum, og det synes vi er kjempespennende. Det er bra. Ja. Ja. Men det er viktig selvfølgelig at folk støtter Visjon Norge nå, Terje. Det er viktig at folk støtter Visjon Norge. Og en av grunnene til det er jo nettopp det jeg akkurat snakket om. Mm. At Visjon Norge, og da først og fremst Jan Hanvold, men Visjon Norge er en apostolisk tjeneste som virkelig påvirker Norge. Og jeg har snakket med spesielt etter den her voldsomme kjøret mot dere på Brennpunkt i NRK, så har jeg snakket med mange. Og sier at hvem er det som har hatt så stor innflytelse i Norge for Guds rike som deg, Jan? Man kan jo gå tilbake til Hans Nielsen Hauge, da. For han forvandlet nasjonen. Mm. Men etter det så kan du jo lure på hvem andre. Ja, nå føler jo ikke jeg meg stor eller noe sånt. Men det er klart at vi er så takknemlige for at vi kan ha en tjeneste med Visjon Norge. Og at vi da er en tverrkirkelig TV-kanal med evangeliesenteret, åpne dører, ikke sant, som er opptatt av de forfulgte kristne. Vi har Philadelphia Kristiansand, som er en pionermenighet, og Norge i dag, som vi jobber også tett sammen med, som taler der andre tider. Evangelisten Jørn Strand, og flere andre grupperinger. Så jeg ser jo dette som veldig positivt, at så mange står sammen om å få budskapet ut av i de tusener av hjem rundt om i Norge. Så det er vi veldig, veldig takknemlige for. Og dette at vi får be med folk til frelse hele tiden, og at vi tar opp også reformatoriske ting, at vi taler der andre tid, at vi har Israel på kjøreplan, kan du si, som den eneste TV-kanalen i Norge som kjører hele tiden Israels program, kan du si. Så det er det som gjør det, og det er klart de som gjør dette mulig, det er jo da alle de i den store, store visjonen Norge-familien som gjør dette mulig. Tusen takk for det at du står med. Og det er klart, når vi tror på Gud, så tror vi på et overnaturlig inngrepen også. Vi tror på helbredelse ved bønn. Det tror jo mange på, egentlig. De tror jo på
stå som mannen, med å ha opplevd helbredelse med han, og så videre. Men også når det gjelder forbønn for syke. Og Terje, jeg mener, du opplevde nå at en som var farveblind fikk synet tilbake. Ja, det var forrige lørdag, så hadde vi bare for en som... Ja, hun hadde så dårlig på det ene, sånn generelt dårlig på det ene øyet, bare hadde så bare skygger. Mm. Og så var det bare farger på begge, eller svart-hvit på begge øynene. Mm. Og så ba vi for henne, og så bang, øyeblikkelig, så var farvesyn tilbake. Ja, det er jo fantastisk. Og det samme skjedde egentlig også for 3-4 uker siden. Det har jeg bare opplevd de to gangene, og det var begge deler var nå nylig her i Norge. Ja. Ja, men du har jo vært veldig frimodig når det gjelder i Afrika. Ja. Når det gjelder helbredelser og Guds kraft her. For det er muslimer. De må jo se det overnaturlige for å tro. Ja, og derfor så går vi jo ut og vi ber for syke mange steder. Så en gang så gikk vi inn på et sykehus, og absolutt alle på hele sykehuset ble helbredet. Ja, det var ikke så stort sykehus da. Det var det ikke, det må jeg si. Det var vel noen av 20 pasienter der eller noe sånt. Det var ute i en landsby, eller en liten by ute i Mali. Mm. Og vi gikk rundt på alle rommene og ba for alle. Og legen gikk med journalen. Og så skrev han liksom treatment, bønn, resultat, frisk. Og så skrev han ut folk en etter en mens vi gikk runden. Og så, når vi hadde gått rundt den, så sa han til staben at ja, nå, for det første, nå skjønner vi hva det vil si å ha kristne på besøk. Og for øvrig så kan det ta fri 2 dager. Vi stenger sykehuset i 2 dager og tar en pause. Ja, da sparte du helsevesenet der for mange penger i hvert fall. Men, hva skulle jeg si, er det da lettere å få mirakler i Afrika enn Norge? Hva er forskjellen? Jeg vil si at det er lettere å se mirakler og helbredelser utenfor kjerka. Mm. Utenfor menighetsbygget. Og generelt så er det nok lettere i Afrika enn i Norge, men hvis man er ute på gata i Norge, eller utenfor, holdt jeg på å si, utenfor de forsamlingslokalene der du på en måte har hørt dem der om og om igjen, uten å forstå at når man vokser litt, så begynner Gud å ønske at vi selv skal på en måte velge å tro. Mm. Sånn som du er jo, holdt jeg å si, ekspert på det, å tro Gud for det umulige, sånn som økonomisk og på forskjellige felt. Mm. Og ofte så er det jo sånn at når folk er nyfrelste, så bare detter ting i fanget ditt. Ja, Men så Gud, han vil trene oss opp og lære oss å gå med han og begynne å bruke troa vår. Men det betyr at når du er ute blant ufrelste, folk som ikke har en bevisst forhold til Gud, skjer det mer av det at Gud bare slipper helbredelsen og miraklet ned i fanget til folk. Og det skjer jo i Norge også. Mm. Ja, så bra. Ja. For det er klart forskjellen på Afrika her, det er jo det at vi har jo et helsevesen som fungerer. På en måte så før vi søker Gud, så søker vi legene og sykehusene. Og da når det ikke er noe håp hos dem, så søker da folk til det overnaturlige. Ja. Men det burde jo vært på en måte omvendt, altså at vi søkte Gud først i da situasjonen. Og så er det jo, altså selv i Norge så er det jo tider da det ikke er noe håp mer, holdt jeg på å si. Mm. Men så har man likevel lært seg at eller du hører likevel fra legen at ja, men kanskje det virker, og så får man, selv om på en måte ikke behandlingen har virket, så leter du etter nye muligheter i legevitenskapen. Og jeg er ikke imot det, altså. Men tingen er at Gud, han kan helbrede uansett. Mm. Ja.
Nå har vi en bibelskole her som er Visjon Bibelskole. Og vi har fortsatt ledige plasser der. Og vi er jo opptatt også da at du puster og tenker og lever som en disippel. Og Terje, vi på en måte ønsker å ha deg med der når det gjelder å undervise da og være med å trene folk i det overnaturlige når det gjelder også helbredelse. Fordi vi snakker jo også da om den troendes tjeneste. Altså, disse tegn skal følge dem som tror. Det står ikke at disse tegn skal følge den femfoldige tjenesten, apostler, profeter, hyrder, evangelister og lærere, men da den enkelte troende. Det står vel heller at de femfoldige tjenestene skal trene vanlige kristne til å utføre tjenesten. Ja, ja. Ja. Og det er jo noe du også brenner for. Ja, det er noe jeg elsker, ja, å se folk bli reist opp. Ja. Og så er det at en del folk da har jo sperringer i sinnet sitt og sperringer i seg selv når det gjelder akkurat, nei, men kan Gud bruke meg da? Nei, jeg har jo ingen kraft, jeg har jo ingen styrke, jeg er jo på en måte, jeg er jo ingenting. Men det er jo nettopp derfor Gud kan bruke deg. Fordi han utvelger det som ingenting er, for å gjøre det som er noe til skamme. Så jeg opplevde at vi hadde Haddal her, som var med på ungdomsmøtet og trenet opp ungdommene. Og da var sønnen min ute, ikke sant, og ba for folk. Og han ble jo da sjokkert over at folk ble helbredet, ikke sant? Ja. Så vi ser jo det at det er jo Gud som stadfester da sitt ord når vi handler på ordet. Det er jo ikke sånn at jeg har varme hender eller sånn, men vi er bare lydige mot Guds ord, og så stadfester han det med de medfølgende tegn. Ja. Jeg husker jeg hadde med meg en ung gutt på en teamtur en gang. Og det er jo noe som ofte er kjempeherlig å komme ut. Ja. Dra litt hjemmefra, holdt jeg på å si. Dra til en annen by eller et annet land, og så er du med, og så på en måte ser du at ting funker, og så kan du gå hjem og gjøre det etterpå. Men han hadde blitt med på den teamturen, men han var litt skeptisk. Han var liksom, så når vi hadde utemøte, og så strømmet det masse folk bort for å bli helbredet, og jeg sto der og ba for folk, så sto han litt på avstand og så liksom, Terje, virker det her virkelig liksom? Og så mens han sto sånn og kikket, så kom det en fyr bort av han, som hadde en stor svulst på magen. Sto rett ut sånn. Og så kommer han bort og sier, du får be for meg, for du er jo med Terje. Og han regner med at han var en av de som ba for syke da. Og han er unge mann, han visste ikke hva han skulle si. Han kunne liksom ikke si han var med meg. Han kunne liksom ikke si at, nei, jeg tror ikke noe på det der, jeg. Så han sa ingenting. Og da tok han der med svulsten, han tok hånda til han som var med meg, og la utenpå over svulsten sånn. Og så sa han, be! Ja. Og så tenkte han at ja, jeg får bare prøve å si noen av sånne ord som Terje sier da. Ja. Så han sa noe sånn, bli helbredet eller et eller annet, og så bang, så var sulten bort. Halleluja. Halleluja. Etter det så begynte han å tro på Gud. Så han der som var syk, han trodde jo på Gud for lengst. Han visste han ville bli helbredet. Men han som ba, han var ganske sterkt i tvil. Men etter det så har han gått sterkt med Gud. Fantastisk. Ja, fordi vi, også i Norge, trenger jo det overnaturlige. Mennesker trenger å se at Gud helbreder. Folk trenger å ha drømmer, syner og åpenbaringer. Og oppleve det overnaturlige. For hvis ikke, så blir jo da troen på Gud, det blir noe statisk greier. Liksom det blir en slags filosofi. Ja.
og ikke, hva skal jeg si, et liv. Og det er det vi holder på med, vet du, å trene folk i nettopp den troendes tjeneste. Og da blir folk etter hvert også frimodig på gata, så det gleder vi oss. Da kan du søke, vet du, enten du er 17 år, 16 år, 40 år, 50 år, 60 år, 70 år, spiller ingen rolle. Alder er ikke det som Gud ser etter. Gud ser etter villige mennesker, og det er jo også så mange pensjonister egentlig som har energi og som egentlig ønsker å tjene Gud. Og det er jo en stor, stor også ressurs. Så vi trener deg da i den troendes tjeneste, ikke bare på gjestegården som vi har. Der er det jo internat og alle ting, så det blir jo et intimt også fellesskap der. Men også så drar vi deg ut på gata, og vi vil gjerne være sammen med deg når det gjelder menighetsplanting rundt forbi. Så da er det bare å be om brosjyret. Vi begynner da 2. September, så begynner et nytt skoleår. Da kan du være der en måned eller to måneder, du kan være der et halvt år, eller du kan være der i 9 måneder, for eksempel. Så da bare henvend deg til oss, så får du sendt søknadsskjema og sånn til deg. Ja, Terje, ja. Da ser jeg frem til et samarbeid med deg, ja, det gleder og jeg meg til. Tjenesten din, og så har jeg tro for det også at den samlingen dere skal ha på Hallingskarvet, den blir bare knallbra. Så velkommen skal du være. Yes. Ring opp til Skarvet, konferansesenter i Sunndalen, og da er det møter der fra den 26. til den 30. august. Yes. Ja, men tusen takk at du var med her i kveld. Ja, det var hyggelig. Herren være med deg. Da er vi tilbake her i studio, og vi er så takknemlige til alle som står med oss i denne innspurten her nå, før da sommeren kommer til. Og jeg vet ikke, kanskje du har 1 000 000 kroner å gi i kveld, ikke vet jeg, eller 100 000, eller 50 000, eller 1 000 kroner, ikke vet jeg hva Gud talte deg om å gi. Men Visjon Norge, det er god jord å så i, fordi her blir da mennesker frelst hele tiden. Med meg i studio så har jeg da evangelist Donald Bergagård. Velkommen skal du være. Takk skal du ha. Og nå har vi møter oppe på Visjon Gjestegård. Vi Stemmer. Sender jo ikke dem på TV, men du holder jo koken. Du har 2 møter i dag, 2 møter i morgen. Ja. Så vi anbefaler folk å komme da opp på Gjestegården. Det må de gjøre. Ja, og det er et kjempeflott møte i kveld, altså. Så ja. Det er fantastisk herlig. Ja, og vi... Altså, du sier jo selv at vi kjører deg veldig hardt. En gammel mann. Ja, men jeg mener, du er jo ung som ørnen. Ja. Og sterk som bjørnen. Og frisk som Drammenslaksen. Ja, den var fin. Den var flott. Den må jeg få nedskrevet. Ja. Signert Jan Hanvold. Det er det vi sier når folk spør hvor gammel jeg er. Ja. Men Donald, dette her med å tjene Gud, det gir jo en vitalitet det også. Det gjør det. Gjør det ikke det? Altså, dette å betjene mennesker og forkynne evangeliet, du får ekstra energi av det. Ja, det er sant, altså. Det er som en... det gir en inspirasjon. Mm. Og det er motivert for det rette. Mm. Og når vi har det sjeles frelse som målsetning, Så er det som det gir en ekstra energi, altså. Mm. Det er nesten som en kick i systemet. Ja. Ja. Sånn. Og du har jo passert nå bare... Du er jo ung. Du er jo bare 80. Ikke sant? Ja, ja. Nå hadde jo jeg en gjest her som var 95. Ja, jeg er bare 82, vet du. Ja, 82, så du har jo enda... Du har jo enda 38 år til du er 120. Ja. Så det er jo det vi oppmuntrer folk til å bli her på kanalen. Og så er det jo det at du sørger jo da
for dette stoffet som jeg også tar, ja. Som åpner da arteriene, ja. Arteriene, mm. altså som åpner årene. Så det er veldig hjelp. Så de blir unge igjen, ja. Og det gjør at, jeg mener, hjertet ditt og alt fungerer perfekt. Optimalt, vet du. Ja. Ja. Men jeg er så takknemlig, Donald, for det at du har, fra vi begynte Visjon Norge, så har du vært en støttepartner her. Ja. Og dette at du har laget program her og heia på oss, det har betydd veldig mye. Å ha kan du si, venner som deg. Og du er jo, selv om du er gøteborgare og bor der, så er du jo veldig mye rundt også i Norge og forkynner. Ja, det blir det. Ja. Det blir det. Mm. Og nå er vi jo på Visjon Gjestegård, og det er jo veldig, veldig fint, inspirerende. Ja. Og vi hadde et sånt fantastisk visjonært møte i kveld. Mm. Det var, jeg ble selv velsignet, ja. Og inspireret av min egen preken, ja. Og folk var veldig begeistret, for det er Gud som gir oss det vi skal si. Mm. Og jeg tror at vi står innenfor muligheter i dag, ikke i morgen, i dag, det vil si i morgen også naturligtvis. Men som jeg var inne på her i et annet sammenheng og i kveld lite grann da, når det gjelder menigheten, så er vi jo ganske så apatiske når det gjelder vår strategi at nå ut til folket. Mm. TV, det er en utomordentlig flott instrument til å få ut evangeliet. Det er det. Ja, ja. Men ikke bare det. Nei. For det er en begrenset gruppe du når den veien. Mm. Men hvis du kan komme inn i varje hjem med noe, da er det enda mer effektivt når TV-programmet kommer. Mm. Men som jeg sa her, varje menighet burde ha en strategi at to ganger i året, åtminstone en gang, men to ganger, sende ut til hver eneste hjem i by eller i landsdel, hva de er, i området der menigheten finnes, så at de vet hva menigheten står for. At de får et vägledande budskap, kort, koncentrerat, om vad Gud har för plan med människor. Och om evigheten, om himmelen och om fortapelse. Allt det där, hela packa, är väldigt viktigt, tror jag, i den här tiden. För det finns icke upplysning i det hela tatt bland folk. Mm. Vad Gud vill. Nej. Det är en väldigt viktig ting, tror jag. Mm. Att få ut detta. Att de ser en rubrik bara. Det kan vara nog, och då kastar de i söpla. Mm. Men de har fått rubriken. Och så kommer de igen nästa gång. Och så kommer de igen nästa gång. Som jag sa här i stad i möte. När jag var gutt så gick jag ju på söndagsskolan i kyrkan. Mm. Och så gick jag på Frälsningsarmén. Och Missionsförbundet. Och så gick jag på Pinsevännernas barnmöter. Og dessuten så hadde vi jo, i skolen så hadde vi jo kristendomsundervisning hver dag. Ja. Som vi leste et stykke av Bibelen, og vi har leksa på det og alt det her, vet du. Og så fikk vi lære oss salmverser fra salmeboka. Som eksempelvis Jesus fra Nazaret går herfram, en som i gången tid. Løser du vanmakt og synd og skam, senker sin kraft og frid. Eller den her salmen, ingen hinner fram till den eviga ron som sig ej eldigt framtränger. Själen måste utstå en kamp för en tron varpå vår salighet hänger, och så vidare. Vi fick lära oss det. Mm. Och det blev en sådd in i oss, i sinn och i tanke och allt det här. Så Gud planterade in sin vilja. Sen var det inte så vanskelig å bli frelst. Ja. Men i dag er jo da Sverige kanskje det mest sekulariserede samfunnet i Vesten, kan du si. Ja. Altså hvor kristendommen er totalt luka ut. Og det samme har vi jo også i Norge, hvor sekulærfundamentalistene, som jeg sier, de holder jo på av kristne Norge. Det gjelder jo ikke bare venstre sida i politikken, det gjelder også høyre sida i politikken, ja, altså denne totale
antikristelige holdningen. Mm. Man skal ha Jesus ut av skoler, barnehager, precis, og ut av samfunnet, og helst også ut av kirka, ja, som man prøver å få Jesus ut av. Mm. Så derfor er jo så viktig framfor noen gang nå at man kommer inn i de tusener av hjem, ja, og også da på mobiltelefoner og nett, ja, og alle disse da moderne plattformene som da ungdommen også er på. Ja, det er veldig viktig. Med evangeliet om Jesus. Ja. Ja. Og TV-en, som jeg sier, er jo, Visjon Norge står jo for evangeliet. Mm. Det, har jo, det er jo Visjon Norge kjent for, at det har en radikal og enkel og direkte forkynnelse. Mm. Det er veldig godt å vite det. Mm. Og mange, de synes det er, nei, det er alt for hardt og alt for snevt, og vi må ha en bredere plattform og lavere treskel og så videre. Mm. Men det er ikke det. Det var det radikale på tider som har gått på 30-tallet, 40-, 50-tallet. Det var det mest radikale forkunnelsen som da ga frukt. Mm. Men det er lite av det da. Mm. Jeg blir helt forvånet når folk kommer og sier, dette har vi nesten aldri hørt før, sier de til meg når jeg preker. Mm. Og de sier at det må vi høre igjen. Mm. Og den ene etter den andre, ja, dette trenger vi. Jeg lurer på, hva er det man prediker i dag da? Mm. Hvis de ikke prediker evangeliet. Mm. Og derfor er jo TV-en veldig viktig at den kommer med et rett budskap. Mm. Det er veldig viktig. Ja. Men det er like viktig for menighetene at nå hjemmene. Det er en slags apati og en trøtthet iblant predikanterne. De slår seg til ro, de har en god jobb og de kjemper det de kan gjøre, det skjønner jeg. Men de måste också ta hänsyn till styre och de måste ha hänsyn till menighetens meninger och allt vidare. Så på många måter så är en del förståndare lite lamma. Mm. Men det ska inte behövas, utan de förståndare kan bryta det genom att nå ut längre med den som vill. Mm. Det tror jag har väldigt stort värde. Och till slut, jag vet ju en menighet i Sverige som en ung predikant kom till en gammal menighet. Och jag syns det är ett sånt flott exempel. Och när han kom dit så satt han där och såg alla dessa gamla. Och så sa han till Gud, ska jag vara här tills alla dessa dör? Vad har jag för uppgave? Ska jag begrava alla här och sen är jag den sista? Mm. Men så sa Gud, nej, det ska du inte. Du ska gå ut. Så fick jag någon med sig, så gick de ut i hemmene och delade ut traktaten, information om menigheten och frälsen och allt det här. Ja, det kom ju ingen, och det var det vi sa. Vi sa ju det att det har nytter inte, för det har vi gjort så många gånger så det inte blir något resultat. Men de gick nästa månad igen och gick ut igen. Ja, det ser du. Det har två månader där, det blir ingenting. Men han gick nästa månad igen ut till samma folka och höll på så månad efter månad. Till slut så tänkte folk, vad är det de håller på med där? När de är så intresserade av att vi ska komma, då måste de ju ha någonting av värde. Så det kom en och annan till mötena, begynte att komma och bli frälst och döpt. Och de tände de andra, vet du, ja, i sin tur. Ja. Ja. Och det gjorde det att folk blir frälst. Och de nyfrälste blir mer ivriga och vinna andra för det. Mm. Och vi må få in den glöden idag i menigheterna. Mm. Visionen. Att rädda människor för himlen. Mm. Väldigt viktigt. Ja. Det stöttar vi fullt ut, Donald. Mm. Och därför är det ju så viktigt på en måte att Visjon Norge är här. Ja. Och vi har ju varit på lufta nu i 15 år. Ja. Och som jag säger, det är ju tacket vare denne Visjon Norge-familien. För utan dem så måtte Gud gjort något annat. Kan du si. Men det er jo sånn at Gud har gjort seg avhengig av oss på den måten at han har gitt oss en befaling å forkynne evangeliet. Ja. Og du har stått frem, ja, nesten ensom. Mm. Men du har mange som støtter deg, det er klart. Men det må være noen som kjenner for
at dette må vi gjøre, og så gjøre det. Mm. Ikke bare gå og ønske, eller kreve av andre at ja, dette skulle dere gjøre, og dette skulle dere gjøre. Men du har gjort det du har kjent at Gud har kalt deg til. Ja. Og får ta både ros og ris da. Mm. Men det som jeg leste om Paulus da, dette at føre ut i evangelium innebærer også et lidende, men det er ingen som snakker om det. Mm. Lidende, forfølgelse, prøvelser, fristelser, djevelens angrep. Det er ikke bare en dans på roser. Og dessuten ha et sånt ansvar for økonomi som du og dine medarbeidere har. Det er jo helt utrolig, altså. Men jeg ser jo det at folk ringer inn nå og er med og støtter, og i kveld var det oppe i 71 000. Mm. Det vore herlig om det gikk over 100 000 i kveld. Mm. Det ber vi om. Ja. Amen. Så ring inn, og jeg skal signere bøker her. Det er en veldig spennende og interessant bok. Folk sier i Sverige at ja, jeg begynte, og jeg kunne ikke legge den ned før jeg var ferdig. Og en sa til meg at ja, jeg leste omtrent halve, men jeg var så trøtt, så jeg måtte ta resten på morgenen. Ja, det er litt kirkehistorie, ja. Mm. Med personlige opplevelser om både fremgang og motgang, og oppmuntring og besvikelser og alt det. Ja, det er veldig spennende. Ja, som er en del av da pakka. Ja, sånn er det. Ja. Nei, men da skal vi ha litt musikk her nå, og så ringer du inn, og så er du med og så ber. Veldig, veldig viktig. Og så skal vi få en oppdatering her. Gud velsigne. Da er vi tilbake inn her, og da tar vi bare en oppsummering. Donald, du preker i morgen på gjestegården både morgen og kveld. Ja. Og så er jo, du er jo veldig virksom med teltmøter og møter generelt i sommerhalvåret. Ja, det ruller på. Så neste helg så skal jeg på fredag-lørdag i hvert fall til Gavelstad nede på Sørlandet. Ja. På stevner der. Ja. Og preke der. Og synge. Og som sagt, i morgen klokka 11 og klokka 7 på kvelden så har vi møter på Visjon Gjestegård. Ja. Og dere må bare komme, altså. Fordi at det er veldig fin atmosfære og god mat, og det går å sove over der. Så kom siste dagen og bli med oss i morgen. Ja. Og sen så fortsetter vi møter i Sverige, og vi har teltmøter igjen nede på, jeg har vært i massevis av år siden 1992. Ja. På samme plass har jeg vært hver sommer. Så bra. Etter Bokkara ligger i nærheten av Oskarshamn. Mm-hmm. Ja. Så det skal vi første uke i august. Altså. Mm-hmm. Ja. Kjempebra, men nå må du ut og signere bøker, du, Donald. Ja, jeg skal gjøre det. Så da sier vi takk for oss her fra studio, og så er du med og be for oss. Vi ber for deg, og vi er så takknemlige for det at du da ber sammen med oss. Så Gud velsigne. Vi skal få litt call center nå, og så hører vi fra deg.